Hei, og velkommen tilbake til innføringskurs i NovaPoint. I dag så tenkte vi skulle begynne på VA. Det å legge opp et VA-nett. Så som med mange andre oppgaver så må vi begynne med å opprette en post for det. Legger vi inn en mal her, standard VA. Navn VA1. Velger vi beregningsgrunnlag på samme måte som for vei, velger vi eksisterende terreng, lage grunnen. Her må vi velge beregningsgrunnlag 2 ganger. En gang for det som vises i AutoCAD, og en gang for det som skal beregnes. Ok. Så kan vi gå over til AutoCAD. Her finner vi da frem den VA-oppgaven vi skal bruke. Ok. Noe som kan være veldig greit er jo å få inn en referanse i forhold til hvor vi tegner henne. Da kan vi hente frem den plantegningen vi laget tidligere. Ok. Ok. Det første vi må begynne med er å fortelle NovaPoint hvordan grøften vår skal se ut. Her henter vi inn standard grøfteløsninger som ligger i NovaPoint. Her ligger det da en del forskjellige grøfter vi kan velge mellom, med forskjellige nivåer ut ifra hva vi ønsker å ha med. Ganske vanlig grøft er når man har med vannledning, spillvannsledning og overvannsledning. Det som er, vi ønsker gjerne å gjøre noen endringer på disse. Da kan det være greit å ta en kopi av denne. Det gjør vi her. Sånn at vi har standardinnstillingene å se tilbake på. Setter vi et nytt navn på den. Setter jeg V200 S200 og O300. Dette navnet vil si meg senere er at jeg legger inn en vannledning på 200 mm, en spillvannsledning på 200 mm og en overvannsledning på 300. Ok, så her har vi en oversikt over de ledningene som ligger i grøftetverrsnittet vårt. Her er materialene som skal bli brukt, formen og dimensjonen. Så her kan vi da velge de dimensjonene vi ønsker å bruke. Ellers er dette er, som dere ser, det er standardverdier som kommer fra produsentene, sånn at vi ikke begynner å, det går faktisk ikke an å skrive inn egne verdier her, sånn at man ikke skal begynne å rote med ledninger som ikke går an å bestille. Det er også en del flere faner her for
type kommer, koblingspunkter, fundamentering, geometri. Dette er ting som går oss gjennom i VA-fag, og kommer ikke til å være noe fokus i dette kurset. Når vi er ferdig med tverrsnittet vårt, så bare går vi ut, lukker den, og så går vi videre til konstruksjon. Her velger vi trasé og ny. Velger vi hvor vi ønsker at første kommen vår skal begynne. Ulikt vei så består ikke traseen av sirkler. Den består kun av rette linjer og knekkpunkter, som er de nodene man setter ut. Trykker enter. Så får vi opp en liste over de forskjellige tverrsnittene vi har tilgjengelig. Da kan vi velge det tverrsnittet vi laget til. OK. Må maskinen tenke litt, ser jeg. Her kommer det opp traseen vi har tegnet ut. Bare legger jeg ned denne foreløpig. Kan vi se her at den er lagt ut da med de forskjellige ledningene vi ønsket å ha med, samt kommene vi har valgt å bruke. Når vi ser her helt i enden, så ser vi at kommene de blir lagt oppå hverandre. Det er ikke praktisk mulig å bygge det på den måten, så de må flyttes. Det vi gjør da er at vi begynner med å trykke på den ytterste linjen for noden. Så kan vi zoome inn på den kommen vi ønsker å flytte. Trykker vi på den. Da får vi opp et gripspunkt som vi kan trykke på, og så flytter vi kommen til der vi ønsker å ha den. Det som er viktig når man flytter disse, er at man husker på å trykke på kommen for å få opp gripspunktet. For hvis man trykker på ledningen for å få opp gripspunktet, og så tar tak i det, da flytter man kun ledningen. Og det er lite hensiktsmessig. Det er greit at kom og ledning henger sammen. Så har vi gjerne ikke fått traseen vår helt sånn som vi vil ha den. Vi ønsker gjerne å sette inn et ekstra punkt her. Det kan vi gjøre ved å høyreklikke. Så her under traséseksjon så kan vi få sett inn node. Så velger vi punktet vi ønsker å sette den ut i.
Og da kan vi flytte den sånn som vi ønsker. Det som er nå at, nå ser dere, det går fra 3 til 7 til 4 igjen. Og det passer veldig dårlig når man skal ha en prosessrekkefølge på arbeidet. Så det man gjør da, er man høyreklikker på første noden, så går man på renummerering, og bare la det stå sånn som det er nå. Velger OK. Og da vil dere se at nå har vi fått tallet 4 på den kommen som tidligere var 7. Som gjør det en del mer oversiktlig, I stedet for at man får masse tall som ligger rundt omkring der de ikke skal være. Når vi har fått opp hovedtraseen sånn som vi ønsker den, så hender det jo ofte at vi ønsker å ha stikkledninger som går til flere forskjellige deler av byggefeltet. Da kan vi høyreklikke på en av nodene. Og så kan vi velge ny stikkledningstrasé. Så kan vi sette ut neste node, og eventuelt enda flere noder. Her trykker vi bare Enter. Og så velger vi på nytt igjen hvilket tverrsnitt vi ønsker på den stikkledningstraseen. Da velger jeg en vanlig 3-ledningstrenivå. Og der kom den opp. Nå vil dere se at her inne, så under node nummer 4, så er det da kommet inn trasé 2. Det kommer ikke inn som en egen trasé her oppe. Så da er den underordnet og assosieres der på en god måte. Her inne på traséene, på seksjonene, så kan man velge, man går inn her, så kan man velge hver enkelt seksjon av ledningen dersom man ønsker å endre. Det kan være man etter en del forgreininger tenker at det er hensiktsmessig å gå ned I dimensjon på vannledningene, spillvannsledningene, både for at det ikke skal ta for stor plass, og for at de skal passe med prinsipper for selvrensing. Det samme kan man med nodene. Da får man opp hver enkelt kom, og så kan man bytte ut de etter hvert som det passer. Da skal vi gå til vertikaltegningen. Den også er noe annerledes fra veikonstruksjon. Rett og slett fordi at vertikaltegningen, den er allerede ferdig. Den trenger man I utgangspunktet egentlig ikke gjøre noe med, men
NovaPoint gjør fort noen småfeil når han lager vertikalprofiler. Sånn som at han plutselig her lager et feil fall. Og hvis man får et feil fall, så vil det føre til at spesielt overvann og spillvann vil hope seg opp i ledningen, for det kommer ingen vei, rett og slett. Det man kan gjøre da, er at man kan ta tak i noden, og så kan man flytte den, sånn som man vil, manuelt. Eller, skal jeg bare lage en litt større forskjell her, så ser det litt tydeligere. Man kan høyreklikke på noden før. Så kan man interpolere høydene. Så velger vi her for alle rør. Her får vi opp instruksjoner om å peke på neste node. Det er ikke helt riktig. Man må peke på denne linjen. Så bekrefter man med enter. Neste gang så skal man peke på neste node. Og så velger man igjen med enter. Se her. Der kom han. Bommet jeg litt når jeg trykket. Da har det kommet et jevnt fall herifra og helt bort her. Dette kan man da fortsette med å gjøre, hvis man vil. Man kan også sette fallet man ønsker. Da går jeg inn her, så høyreklikker jeg på noden. Og så går jeg på sett fall, så tar jeg for seksjoner. Her skal vi da angi et fall. Positive tall, da vil det være en stigning. Negative tall, da vil det helle nedover. Her ser vi stigningen vi ser en stigning i terrenget, så da vil det jo være best at det går oppover. Så her setter vi et fall på +10. Her går det i promille. Så det vil si 1 meter per kilometer. Bekrefter med enter. Her også står det pek på neste node. Det er ikke riktig denne gangen heller. Men vi preker på den streken imellom. Velger med enter. Og så peker vi på neste node. Og enter. Og der har vi da fått et fall, eller en stigning, på 10 promille for hele ledningen. Der er en siste mulighet. Den har jeg ikke tenkt å vise, men hvis man høyreklikker, hvis man høyreklikker på en node, så kan man også bare sette et nivå. Da bare skriver man inn en høyde man ønsker. Så kan vi gå ut av vertikaltegningen.
Ok. Da skal vi ta og få beregnet dette tverrsnittet. Det gjør vi her på data, beregn. Så kan vi kan velge begge traseer eller en av traseene. Nå tar jeg trasé 1. Tverrprofilene de blir beregnet uansett. Mengder må man hake av for å beregne hvis man ønsker å ta ut Excel-rapporter på det. Og hvis man ønsker å vise i NovaPoint en 3D-modell, så må man hake av her på oppdater Grøftkom ledningsobjekt. Så trykker man beregn. Nå skjer det en del med NovaPoint at det kommer opp svarer ikke. Da må man rett og slett bare vente på at den er ferdig. Det har som oftest å gjøre med kapasiteten på maskinen man sitter med. Der var den ferdig. Så er det veldig viktig på VA å huske å trykke lagre. Da overskriver han det som du har lagret tidligere. Så hvis du ikke liker det du har laget, så bare trykker du nei. Ok. Går man ut av konstruksjonen der, kan vi gå inn i NovaPoint og se på VA-prosjektet vårt. Velger vi vis i 3D. Og der var ikke den kommet ut sånn som man skulle. Der var den, ja. Da kan vi se kommene plassert i 3D, sammen med ledningene, bortover hele. Ser vi her for vannledninger, så er det kun bend. Det er ikke kommer for hvert steg bortover. Kan vi gå tilbake i AutoCAD. Det kan være veldig greit å få vist det beregnede tverrprofilet. Velger vi trasé. Ok. Da kan vi veldig lett oppdage eventuelle overraskelser. Så vi slipper å få de ut i felt. Spesielt kanskje sånn som her, at vi kanskje havner litt vel nært overflaten. Det kan være greit å sjekke i vertikaltegningen senere. Vi har også en del eksportmuligheter. Jeg kommer ikke til å gå gjennom de, men man har eksport til KOF, SOSI, LandXML, stikningsdata. Og så har man en del rapporter
som man kan sende til Excel. Skal vi se på se hva mulighetene er der. Okay. Her kan man da velge en del rørmengder, volumrapporter, trekkerørslister, mye forskjellig, ut ifra hva man trenger. Så det var egentlig det jeg tenkte å vise